Essay er en sånn metasjanger, som man sier. Det å stoppe opp og lure på hva du holder på med. Hvis jeg skriver en avhandling om et emne, så kunne jeg plutselig stoppe midt ut i avhandlingen og si det. Men stopp litt i grunn av nå. Det hadde vært en forferdelig vær i dag. Jeg lurer på om jeg skal skrive ferdig videre på denne artikkelen. Men en gang jeg skriver på den måten, da har jeg blitt ateist. Da har jeg fått vist at jeg selv er til stede i teksten. Og da nærmer det seg lyrikken og fortellingen. Essayet er veldig viktig, fordi det er den viktigste litteraturformen vi har i vårt samfunn, det er sakprosa. Det er den vi bruker mest og tror mest på. Og essayet er den sakprosaformen som tør å innrømme at den er kunstig. Det er kunstprosa. Og dessuten har de store essayistene, Montaigne, Bacon og i Norge Holberg, vist veien inn mot en dypere forståelse av både hva samfunnet er for noe, og hva språket er for noe. Og de har lært menneskene skepsis til vedtatte sannheter,